kontroll. Hei. Vi får inn noen rare data her. Det ser ut som om fjellet har trukket seg sammen. Det kan ikke stemme. Flere av sensorene viser at det trekker seg ihop her. Kjør en rekalibrering på hele rekka, så leser du på nytt. Ok. Ok. Er du klar for en kveldstur? Surf. Vi drar ned og tar en titt. Ja, nå? Ja. Så får vi sjekke her ut. Hallo. Ja, hei du. Ja, vent litt. Jeg er Christian. Hei, jeg lengter deg tilbake allereie. Nei, vi drar i morgen. Alt ok, da, Åpe? Ja, da, alt er fint. Det er bare noen sensorer som oppfører seg litt merkelig. Ok. Ja, eller, det er mellom sammentrekninger i fjellet. Sammentrekninger? Ja, jeg vet, men det er helt sikkert bare en feil. Arvid og Jakob er der nede og sjekker det nå, så da finner jeg nok snart ut av det. Ok. Du, jeg skal holde deg oppdatert, jeg. Hei, takk skal du ha. Vi snakkes. Ok. Hei. Ha det.